Der, jeg så meg er nok science fiction den beste måten å drive samtidskritikk på. Og det er også den eneste litteratur jeg vet om som driver vitenskapskritikk. Det burde vi også gjøre. Det veldig mange som tror at science fiction at det handler om alle mulige dipedutter og alt mulig sånt. Og det er klart, det gjør ikke det. Den science fiction vil fortelle oss om hva skjer med mennesker når vi bruker det og det. Altså, den er ikke opptatt av dipedutten, men hva dipedutten gjør med oss som mennesker. Og det er en vesentlig forskjell. Nei, fordi at jeg synes jo at det er tragisk at vi har mistet kontakten med de andre skapningene på kloden. Altså, vi er så veldig opptatt av å se etter om det er liv andre steder, ikke sant? Men hadde vi sett rundt oss, så ser vi at vi lever på en klode som yrer av liv. Og det har vært spennende om vi kom i bedre kontakt med dem. Vi er egentlig en virus på denne planeten her. En flott planet med masse liv og masse spenning som vi konsekvent driver og ødelegger. Så best hadde vært om vi evakuerte, altså. Få oss sendt av gårde til en annen klode så fort som mulig. Det er lett å skrive om drittsekker. Det kan alle gjøre. Det er det som er blitt TV-krim og alt mulig sånt nå. Det er drittsekker, og det er lett å skrive om, lett å lage, lett å vise frem. Og det blir liksom spenning av det. Men prøv å lage noe spennende og morsomt og greit med en flokk med skapninger som egentlig stort sett bare er snille. Det er vanskelig. Hvordan i all verden skal... Milne klarte det. Han klarte å lage et miljø med skapninger som stort sett er overlett med hverandre. Og det er spennende og morsomt i det samme. Jeg misunner han, da. Jeg skulle ønske han hadde klart gjort en tiendel av det han får til med det. Det er forfatterteknisk, så er det stort, altså.